evig problem, vet du. Andre siden av treet. Men kom da, gå rundt. Ja, gå rundt. Nei, gå rundt. Sånn her, ja. Tullbok. Molteblomster, da. Varmt i skogen i dag. det varmt? Ja, det varmt. Begynner å se vannet borti det fjernet. Nesten tryning, så. Jeg sats på øret i dag. Lei de små abbarer, altså. Eller hva det sier? Ja, hva det sier. Ja, vi dritlei små abbor. Vi skal ha øret. Go for it. Optimistisk, eller? Nei. Ha en stum i dag, gutt. Ender er der, og krikken er. Jeg har satt deg så mange ganger. Hvordan kroker er det han har på lager, tror jeg? Bikkja følger med, kanskje du kan si noe? Det blir en gullspinner i dag, av Blue Fox. Det ser sånn ut. Vi prøver den. Herregud, du kom hit med nå. Det den minste abboren jeg har sett på år og dag. Den var liten. Abbor. Tror den litt større enn de andre. Ikke så digger da. Da sniken der da. Fisker jo sånn gal borti der. Nå har vi fått dagens fisketips som er masse oppover. Der borte. Men ørretten må jo være en plass. Tipset funket det. For det er dagens, eller turens største abbor da. Men vi hoppet en svær ørret på andre siden her, så for å komme oss bort dit, og drite i de abborene altså. Begynner å bli lei. Fisk nummer tre da, så har jeg enda ikke kommet rundt. Abbor altså. Det er det det går i dag også. Søren altså. Og et abbor på andre siden. Hæ? En svær abbor på andre siden. Her! Ja, vi har ganske pene den her også. Abbor på abbor. Ja da! Ja da! Yes! Der satt den! Futt i grisen! Den beit jo rett ved land, vet du. Pent. Pent. Det var på 10. Nå har øretten hoppet forbi meg hele tiden. Og så kom den. Den er lang da. Den er slank. Yes! Grisedigg altså. Endelig beit den på. Beit på akkurat med bladene der. Hadde den etter først altså. Deilig! Jeg får fisk hele tiden. Jeg får fisk overalt her. Det er Fish King, you know. Den er pen, ikke sant? Det er en steike. Så de småtter inn her da. Jeg får det til.
dagens fiskefangst på Jontan. Han ble rett og slett verset på i dag. Jeg har fått nok. Nei, skjått deg så mange ganger, skjått deg så mange ganger, skjått deg så mange ganger. Ganske mye små abbor da. Han lagde noe til øret. Øretten veide jo bare 500 gram da. Den er jo så tynn vet du at det går ikke an. Men superfornøyd.